mannen Mystikus bor i et mystisk hus, et fint gammelt fyrstikhus i regnbueskogen. Han deler hus med kosepus som heter nok så Latikus, ei ugle og tre rare mus i regnbueskogen. Kosepus er flott og stor, solist i byens kattekor. En noe ustemt smørtenor. Fra regnbueskogen. Mystikus er blind, men klarer seg for det. For selv om han er blind, så kan han se. Han ser med hendene, ser med ørene, ser med nesa og hjertet sitt så klart. Han ser mye mer enn mange andre, fordi han ser det hele i sin fantasi. For når han klapper kosepus for eksempel, så er det akkurat som han får et bilde av kosepus inni hodet sitt. Studerer alt han kjenner på, føler, tar og vender på. Lukter, smaker, hører på. I regnbueskogen. En klok og snill omtenksom mann som deler alt han vet og kan med alle som besøker han i regnbueskogen.